Vi tenkte vel på at Adrian hadde snakket om han hadde lyst til å ha søsken. Han syntes det var så urettferdig at alle kompisene hans hadde noen småsøsken. At de hadde noen å leke med, at det hadde ikke han. Kjedelig. Ja, det var kjedelig. Så da tenkte vi at det å ha fosterbarn ville være noe som kunne være for oss. Den, ja. Den. Fosterhjem er et helt vanlig hjem med de feil og mangler som alle hjem har. Våre daglige utfordringer, og vi har våre daglige feider og krangler som alle andre. Skal du sitte der? Du har ikke klatre om meg i dag? De skyene der var høyt oppe. Silv da! Så har du en bror som er kjempeglad, og de passer godt på hverandre. Og krangler der utrolig mye. Søskenkjærlighet og blomstrer. Det var gøy! Det var gøy!